God onsdag og velkommen til oss her i Finansavisen. Du ser eller hører på økonominyhetene. Mitt navn er Marius Lorentzen, og vi håper at alle håndledd, albuer, lårhalser og det som ellers er av ben i kroppen er intakte i det mange rundt omkring, særlig på Østlandet, har slitt på glatten i dag på denne onsdag 24. januar. Bussen her i Oslo og Bærum er i hvert fall ganske så lammet, men vi skal komme i gang og snakke om noen som har skikkelig fest om dagen, nemlig Norwegian. Aksjen suser oppover på et positivt resultatvarsel, altså nyheter å ta unna med EasyJet, North Atlantic og SAS, og vi har Trygve Hegnar på plass for å snakke om opp fly og andre ting som rører seg i markedet straks. Andre nyheter og overskrifter du bør få med deg er blant annet at Donald Trump slo Nikki Haley i granitstaten New Hampshire i det første primærvalget i USA, like etter disse valgmøtene i Iowa, men Nikki Haley rikket opp kampen. Gjensidige, de skuffer med sine kvartalstall og faller på børs, og så har vi også sett at to store aktører globalt varsler enten omorganiseringer eller nedbemanninger. Både eBay og SAP varsler da endringer. I eBays tilfelle så er det et kutt på nesten 10% av antall ansatte totalt, og SAP skal flytte rundt på rundt 8000 stillinger. Og så har det akkurat kommet meldinger om at Ungarns statsminister Viktor Orbán sier at landet nå støtter Sveriges NATO-medlemskap, og det betyr i så fall at siste brikke har fått på plass for svenskene etter at Tyrkias nasjonalforsamling ga grønt lys i går. Ellers på kalenderen, i tillegg til tallene da fra Gjensidige og Swedbank, så får vi da Teslas kvartalsrapport etter stengetid på Wall Street i kveld. Vi får tall fra AT&T, og også nederlandske ASML, som jo leverer maskiner inn til halvlederindustrien, er ute med talen, og den aksjen er opp en drøye 7% i dag, så åpenbart at markedet tar nyhetene fra den fronten godt imot. Hovedindeksen her hjemme er opp femte dag på rad i dag, ligger opp en drøye 0,1% nå. Vi er ikke helt på 1290 poeng, men vi får se om vi får en liten rekyl og litt mer fart inn mot finalen 16.30. Nordsjøoljen, den snuser fortsatt på 80 dollar fatet, opp en halv prosent nå til 79,80. Ellers rundt hos Europa så er det grønt jevnt over hele flaten, og på futuresene på Wall Street, de er også opp etter gårsdagen, der vi så at Dow Jones falt noe ned fra rekordnivå. Vi så den jo passere 38 000 poeng for første gang her i forgårs, og endte noe ned i går riktig nok da, mens S&P 500 leverte en ny rekord med en oppgang på 0,3%. I Asia så er Nikkei Tokyo noe ned i dag, men Hongkong-børsen er opp 3,5%, andre dagen på rad der, med solid oppgang etter rapporter om tiltak fra kinesiske myndigheter for å stimulere kapitalmarkedet. Jeg tenkte bare å ta med kjapt også Gjensidige, en aksje som jo har steget mye siden i høst da de hadde kapitalmarkedsdag, men aksjen har falt så mye som 5,5% på det meste, ligger ned drøye 2% nå. Skadeforsikringen leverte et resultat på 734 millioner i fjerde kvartal, det var ventet 1,2 milliarder, og resultat for skatt endte på 1,6 milliarder. Det er også under forventning, som var på 1,8. Så åpenbart at det dårlige været har truffet både ledelsen i Gjensidige og aksjen litt uheldig der i dag. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se den sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyheten i Spotify, Apple Podcast, eller ved å gå inn på iFine-podcast. Da skal jeg si god onsdag og velkommen, Trygve. Jeg hørte dere skravlet om det å spille lotto her i forrige uke. Jeg vet ikke om du har fått tenkt deg om etter denne milliardgevinsten som en eller annen kvinne på Østlandet fikk og har begynt å satse selv, ja? Nei, det har jeg ikke gjort. Nei, du holder deg fortsatt unna. Jeg vet at sjansene er helt minimale. Ja. Det skal man ikke drive med. Men det er klart at hvis man tenker at det er det eneste lottet man har i livet, for å få ekstra mye penger, så kan man også kjøpe et lott i 50 eller 100 kroner og kanskje treffe, men da er du en av 20 millioner eller 30 millioner mennesker som kanskje vinner den gevinsten. Ja. Det er ikke noe, Marius, det er ikke noe for oss. Ikke noe for oss. Vi må kunne regne for å forstå det. Trøsten får være at man støtter noen gode formål i mellomtiden, men det... Det var en person som da fikk 1,4 milliarder kroner, da. Ja, ja. Det er ganske morsomt. Skattefritt. Skattefritt. Ja. Men du, flyaksjer da, du er jo glad i reiselivet, men disse flyaksjene, nå har vi sett Norwegian har steget ganske mye, de lå jo rett under 8 kroner her i fjorest og avlig i oktober, og nå har jo sust opp og ligger opp 13,3 i dag da, opp en 4, nesten 5% på et positivt resultatvarsel fra Geir Karlsen og Co. Ja, men altså jeg er i utgangspunktet negativ til flyselskaper, man burde ikke plassere sparepengene sine i flyselskaper. Og det har vist over tid at det er livsfarlig og vanskelig, og de fleste husker jo konkursen i Flyr. Det er ikke så mange måneder siden det. Mange reiste med det nye selskapet. SAS var i realiteten en konkurs. Norwegian var i realiteten en konkurs. Og Norse er ikke konkurs, men Norse er en situasjon hvor de kan tenke seg at de blir konkurs, fordi de er utsatt finansielt. De har sagt at de skal finne partner og jobbe sammen med industrielle partner eller andre løsninger som kan få dem ut av fella. Og kursen på Norse har falt 90% eller sånn nå. Fra toppen, og det er en kar som sitter nede i Arendal og styrer den butikken.
Så det er liksom veldig usikkert. Kursen har falt masse, vi har masse konkurser, de kommer igjen hele tiden. Og det som skjedde i dag, det var det litt forunderlig, som man skal være litt oppmerksom på, det er at du har rett at Norwegian-kursen har da på de siste 2-3 månedene gått opp 60-70%. Det er bra. Og så har de en tøff leder, Carlsen, som da gjennomførte restruktureringen, var veldig flink. Og så har de en kjempetøff styreleder, som da både har vært statssekretær og sentralbanksjef på Island. Han er en tøffing, og han driver og spekulerer olje i Sør-Amerika, så han tar sjanser. Han har mange jernhilden, han er tøffing, og de gjør mange rare ting. Og det som de nå gjorde, var jeg ikke helt fornøyd med. Fordi at de kom da før jul, så kom de med en melding om at de regnet med at driftsresultatet i fjor, 23, at det ville bli rundt 1,8-2 milliarder kroner. Det synes folk var bra, og kursen gikk litt opp faktisk. Og så kom det en melding med Dag, hvor de sa, en guiding, hvor de sa det at det blir ikke 1,8-2 milliarder kroner i driftsoverskudd, det blir 2, det er kanskje 2,2. 2,2, ja. Ja, men det er så små endringer at liksom, det er nesten sikkert at de var fore markedet med god informasjon, fordi de liksom, da skal liksom, glede aksjonærene og dra det litt lenger opp. Og det er ikke veldig stor forskjell på 2 milliarder eller 2,2 milliarder, Marius. Og, men det de også melder er at trafikken er bedre. Men blant de 2,2 milliardene så var det også da noen ekstraordinære inntekter, sånn oppgjør for noen sånne lisensgreier. Og, med Bank Norwegian og erstatning fra Boeing lukter det litt, hvis du leser mellom linjene. Ja, så det var en ekstraordinær post, eller flere ekstraordinære poster, som gjør at de kunne vippe da, driftsoverskuddet over 2 milliarder. Det er bra. Og kursen har gått såpass mye at det er bra, og som du var inne på, kursen i dag er det en av vinnerne i dag, det er opp 5%, det er bra. Men det at man da plutselig skal bli ivrige flyinvestorer, sånn som John Fredriksson er jo inne der med et par milliarder kroner, eller Sundt-familien, eller andre, det tror jeg ikke man bør satse på. Man bør lære seg det, følge med som barakkeren. Så da får den typen av investorer som da Fredriksen og Carlsen holder på da, og Øygaard holder på, så kan man nok få et ganske bra løft i Norwegian også, men det er for vanskelig. Plutselig er det overkapasitet, plutselig er det for mange fly, og så går dieselkostnaden eller driftskostnaden for fly går kjempe opp, ikke sant? Forsikringene øker, fly blir satt på bakken fordi at vinduene går i stykker, eller hva det måtte være. Det er kjempevanskelig. Man burde ikke, som prinsipp burde man ikke investere i flyaksjer. Akkurat nå er Norwegian en liten sak som er bra, men de masserer markedet litt for mye etter min mening. Ja, og for nå skriver de også en ting, at trafikken i november og desember var bedre enn ventet, men de skriver også at valuta og drivstoff gikk litt i deres favør. Ja, det er ganske ærlig. De sier at det var 5-6 faktorer, alt kan snu. Så det er ikke noe slik at liksom, nå er det bonanse. Nå er jeg ikke sikker på market cap, men jeg tror den er 12 milliarder eller sånn da. Det kan jeg slå opp i hvis vi prater det, men for jeg tenkte i hvert fall, altså folk følger jo veldig med på denne voldsomme reiseiveren, og om det er liksom noen tegn til at den gir seg, det virker jo nesten som folk i næringen er overrasket. Da, nå ligger de på 12,8 milliarder da. Ja, liksom. Ja. Og de har en price-earning på... De har vel 10 kontanter. Så. Ja, men de har en price-earning på 12-13 eller sånn nå. Ja. Så aksjen er ikke billig, den er farlig. De ledelsen, Carlsen og Øygaard, de masserer markedet, det er ikke så bra. Men de sier i hvert fall hvordan de gjør det. Det er mange, mange faktorer som har skaffet litt ekstra inntekter. Så altså, jeg ville fulgt Norwegian ganske nøye. Norsk har jeg lite håp om at de kan komme til å klare seg. Kursen har falt av 90% eller hva det er. Og de trenger penger, og de skal ha noen penger i dag, blant annet også. Ja, fristen for å tegne seg reparasjonsemisjonen går ut 16.30 i dag. Ja. Når du har ringt Sparbanken Markets eller Pareto, 11 kroner aksjen, den ligger jo på drøye 12, er det vel? Men altså... Så hvis du har rett, ja, 12.52, så hvis du har mulighet, så er det jo, får du jo kjøpt deg en litt billig, da. Men kan du få et fall i morgen, selvfølgelig, når prosessen er over. Ja, altså, det er et langdistanseselskap med få fly. Og hvordan de skal klare seg den tøffe konkurransen, det har jeg ikke peiling på. Det er en ivrig og interessant investor som gikk inn her. Men altså, de kan ikke bli avviklet til det går kunk, som at de skal drive videre, så man må ikke putte penger der for bare det. Så gjentagelsen her. Det kan jo skje ting da. Flyr, Norsk, Norwegian, SAS. Ja, altså vi kan ikke finne mer i norske markedet som er farligere enn det. Høyrisikabelt. Vi får nå se noe her, og disse Seabury som Norwegian og mange har brukt, de rådgiverne hyret inn og Norsk. For å håndtere disse strategiske mulighetene som skjer. Da. Holdt jeg på å si, hell i UL er vel kanskje at Boeing sliter med disse Max 9-flyene, så det kan jo være at Bjørn Tore Larsen får leid ut en del av disse Dreamlinerne til chartervirksomheter. Ja. Eller til chartertrafikk. Altså for, jeg vet ikke om han har ringt Alaska Airlines United, som har masse fly på bakken om dagen, jeg, men jeg husker jo Widerøe-sjefen satt jo her, for at Airbus sliter jo med en del flymotorer, så at han sa jo bare at det faktum at alle disse flyene, og nå også disse maksflyene, må tas ut av trafikk, gjør jo at kapasitetsbildet blir jo bedret for næringen hvis det skulle vises at folk reiser litt mindre fremover enn det man gjort i fjor og i forfjor. Ja, men problemet til Norsk det er det at de, når de sier at de har en rådgiver av den type du snakker om, da, som har vært gjennom den type restrukturering tidligere,
så er det noe de sier når de har kommet på et nivå hvor de, liksom, de har nesten gitt opp, ikke sant? De skal lete etter en partner, noen som er så rike at de kanskje kan overta dem, ikke sant? De fusjonerer noen deler av virksomheten. Det er fjernt, altså. De kan få det til, og Jan Larsen kan få det til, så han er kjempeflink og heldig, men jeg tror ikke han får det til. Jeg tror det er mer sannsynlig, det er trist å si det, det er mer nærliggende og mer sannsynlig at Norsk liksom går inn eller blir borte, og at de som har puttet pengene inn, har tapt de pengene, enn at det plutselig blir en suksess. Det blir ikke. Det blir ikke en suksess at du får en faglig finansiell rådgiver. Det blir det jo ikke. Jeg tipper de sitter i hvert fall og regner på disse leasingavtalene, som er veldig attraktive, for de er jo ikke kopijustert engang, men de må jo da holde seg innenfor vilkårene, så ikke leasingselskapene kan ta flyene tilbake. Så det, jeg antar man sitter og pønsker på en eller annen modell her, hvor man kan få utnyttet de leasingavtalene fullt ut i årene. De som kan det, de regner på det, Marius. Ja. Du og jeg kan det ikke, så vi regner ikke på det. De som kan det, gjør det, og så får man se hvordan det går. Men Norge er utsatt, og vi har 2-3 konkurser bak oss, og det er et lite løft i Norwegian, fordi de er flinke, fyller flyene, er gode, gjør mange rare ting. Ganske kyniske, kommersielle, riktig, jeg liker det. Men om det er nok til å løfte kursen fra 13 kroner i dag til 15, 16, 17, 18, 19 kroner, det er litt langt frem. Vi ser et par av meglerhusene, det er vel Carnegie og Nordea i hvert fall, har vært ute og løftet kursmålet. Norsk kan jo få inn 100 millioner til i dag da, på denne rep-emisjonen. De har jo fått inn 600 millioner i første runde, hvor Larsen var med og stilte med egne penger. Ja, det skal han jo ha. Imponerende, stakkars han. Men kontrasten er jo fascinerende hvis du ser på Norwegian og EasyJet. EasyJet er også ute i dag og sier de skal øke kapasiteten med 10% i det nye året, og resultat for skatt snudder jo fra minus til pluss i sitt første kvartal 24 som var nå, og sier at de har solgt flere seter til bedre marginer nå til sommeren som kommer enn på samme tid i fjor, for sommeren i fjor. Norwegian snakker om bedre tall enn ventet. Riktig nok ikke noe om første kvartal i kalenderen. De sier jo bare hvordan det gikk nå i fjor. Frem til nyttår, så får vi se om folk reiser like mye fremover. Men kontrasten til SAS er jo markant. Da. Der drar Chapter 11-prosessen ut. Den blir nå kanskje ferdig til sommeren et år på overtid. Det er, Marius, SAS, de har nesten glemt. Altså, den prosessen de har vært igjennom, de er langt fra å komme i mål. Ja. De har blitt utsatt og utsatt og utsatt. Og nå har da konsernsjefen sagt for 10. gang, sagt at hvis vi helt kommer i mål, han sier ikke at de helt sikkert kommer i mål, hvis vi kommer i mål med den prosessen, hvor man da helt avhengig av en dommer i New York, hvis man kommer i mål, så er det helt sikkert, sier han, at de gamle aksjonærene får ingenting igjen. Null. Zero. Det var sånn null. Og usikre til kreditor, også null. Null. Det er bare de med pantsikkerhet som får... Så man har en notering for Oslo Børs med noen øre hver dag. Det er bare tull, det er null, og når sjefen sier det blir null, så blir det null. Aksjonærer i SAS, de har tapt alt. Det kan vi si av storleken. Det jeg bare tenkte å nevne da, er jo at de trakk jo guidingen for da 2024 her rett før jul, på den siste kvartalsrapporten de kom med før nyttår. Men de har jo kommet med ny guiding da for 2024 nå, regnskapsåret sitt, og da sier de... Milliardtap. Ja, fordi de regnet nemlig med, de sa først i fjor at de regnet med et overskudd da i året 2024, så trakk de guidingen. Nå sier de at de regner med et resultat for skatt på mellom 0 og minus 1 milliard svenske. De tapte jo godt, nesten 6 milliarder svenske i fjor, 5,7 eller hva det var. Så kontrasten, hvis du ser på bare resultatene, en ting er jo restruktureringen, men hvis du ser på resultatene, så er det jo spriket mellom Norwegian og SAS er jo fascinerende stort når de opererer i et ganske likt marked. En katastrofe. Ja. Rett og slett. Og Norwegian endte opp med videre også, som da var samarbeidsfart med SAS tidligere, ikke sant? Og har fått lov til å kjøpe da konkurransetilsyn. Ja, så ja. Ting skjer. Vi spurte jo da vi var på en årskonferanse din venn Petter Stordalen. Han har jo inngått en deal, vet du, med Geir Karlsen, skal lave et bonusprogram sammen, så det kommer jo til å skje ting i Norwegian fremover som blir ganske spennende å følge med på. Helt sikkert. I tillegg til videre. Men de gjør veldig mye ut av det da. Ja. Så Petter sier at de skal bare kalle det stråbæri, så vi alle bruker det. Stråbæri er ikke liksom nøkkel til alt da. Nei. Jordbærpenger. Men Norwegian ligger litt bedre an enn SAS for tiden. SAS ligger dårlig an. Det skal de ha. Aksjonærene skal få null, det er dårlig, og de skal ha enda mer penger, og de taper masse penger. De er. Så gjentakelsen og oppsummeringen blir manuøs. Flyaksjer er ikke særlig noe man burde løpe etter. Men du, fra fly til noe helt annet, vi må innom to andre ting. Og Sol på tak, Otovo, vår kollega Eivind Åkre har jo skrevet om disse kraftselskapene og store aktørene, og energi og Nysnø, som er statlig, og Obos tidligere har jo også brukt penger på Otovo og dette selskapet, som er en slags sånn, hva skal vi si, fin NO for å få solpaneler på taket, men de har tatt mye penger. Ja, men de får ikke til. De har tapt utrolig mye penger. De tapt penger hele tiden. Noen hundre millioner her, noen hundre millioner der. Hentet penger hele tiden av velvillige, snille investorer, som da Nysnø blant annet, og andre. Som er positivt til liksom det grønne skiftet og skaffe bedre energi og ikke CO2-utslipp og så videre. Og da var løsningen for en periode at alle skulle da ha solcellepanel på taket. Og det man ikke brukte selv, kunne man selge kanskje med skatt. Men poenget er at man må se hva som skjer. Strømprisen har falt ganske mye mer enn mange trodde. Det er ganske mildt ute, det er ikke så kaldt. Det var kaldt i forrige uke og uken før, men det var ganske mildt.
Og interessen for å få solcellepaneler på taket er stadig mindre, slik at de får ikke ut noen stortingsfordeler i det hele tatt. Disse panelene skal opp på taket, de skal skrus fast, skal koble elektrikere, gjøre masse arbeid. Det blir ikke noe penger av det, og selskapet har holdt på i mange år, og de har en veldig positiv daglig leder. Man får ikke til, de taper penger som skjorta, og hvordan skal de snu det? Ja, da må de bli veldig mye større for å få stortingsfordeler, så må de få veldig mye bedre priser for det de gjør, og så må de håpe at strømprisen øker. No way, Marius. Hold deg unna. Ja, for det, altså Thorsheim har jo virkelig satset og vokst masse ut fra Europa, men han Carnegie-analytikeren som Eivind snakket med, altså Eivind Garvik da, i Carnegie, litt som du peker på, driften er kostbar, man er avhengig av mye større volymer for å oppnå positiv kontantstrøm, som man regner med kommer til å ta 2-3 år til. Ja, kursen har falt 80-90%. Da kommer det flere emisjoner, det lukter det lang vei, og det sier jo han Carnegie-analytikeren. Bare hente penger hele tiden, det. Ja. Hvis du vil kvitte penger dine, kan du bare tegne der. Men disse kraftselskapene og Nysnø, de fortsetter å sette penger i dette. Men de har såpass mye penger da. Altså ikke Nysnø, de må jo få penger fra staten for å bruke dette. Det kommer jo fra statsbudsjettet. Fra statsbudsjettet. Ja. Andre kan komme da inn fra at de har gode penger fra andre steder, sånne tidligere energiselskaper og blant annet. Men de har ganske mye penger da. Så om de bruker 500 millioner eller 300 millioner på dette prosjektet, det spiller ingen rolle. Så kan de si at vi er i solcellepanel-business. Vi skaffer det eneste energi man kan, som kan tenke seg. Folk kan skaffe den selv. Kjempemarked. Det er bare tull. Men det er, altså, alternativet er jo at de kunne betalt mer utbytter til kommunene ja, men de betaler, som eier dem, liksom, altså, ja, det, ja, og gamle Glitter og Agder Energi. De betaler, betaler mye fra før, så det er liksom ikke noen poeng lenger. De skal være med litt overalt, inntil de selskapene må hente penger igjen og igjen og igjen. Og de kommer til å måtte hente penger igjen og igjen, også i år, fordi at underskuddene er store. Og det er ingenting i det jeg ser som at de skal tjene penger. Ingenting. Dessverre. Det er kjempefint hvis alle bruker solenergi og prisen var lav. Det er ikke sånn det er. Men vi ser jo, det er det jo flere kilder, altså hvis du spør NVE eller andre, så er jo kostnaden på sol på boligtak mye høyere enn på disse store lagerbyggene eller parker på bakkeplan, måtte jeg si. Ja. Så det er vel der utfordringen ligger. Men det blir jo spennende å se da, om Å-energi og Nysnø og disse med videre. Det er jo ikke hvem som helst som er styreleder i Å-energi heller. Tidligere var det jo Ann-Kristine Andersen, tidligere TechnipFMC-sjef i Norge. Og nå er det Maria Morøs Hansen, som jo er en dreven næringslivsleder som kan regne hun også. Ja, men det er så mange som har regnet feil, og de er alt for optimistiske. De ser ikke realiteten i hva de driver med. Men det er kanskje de ikke får mer penger fra Å-energi fremover da? Nei, kanskje ikke, men kursen er i hvert fall rett ned, og de har hentet penger hele tiden. De kommer til å hente penger i år, og de taper skjorta. Men det kan ikke jeg si, jeg skal bare avvare folk, jeg. Du skal ikke investere i Otova. Men jeg må holde opp. Jeg tok med både dagens og gårdsdagens FA, fordi disse forsidene prydes jo stadig da av Lars Peder Solstad, Kjell Inge Røkke og sjefene i Eksfin og DNB. Fordi sagaen om Solstad Offshore, den er ikke over. Først var det liksom Kristen Sveaas og Kjell Inge Røkkes krangel etter gikk på hvem som hadde fått hva og fordeling av aksjonærer og alt mulig rart. Men nå er det jo hele denne prosessen med hva Aker visste da de kjøpte flere aksjer altså, her i fjor. Og så nå er det litt mer alvorlig, synes jeg da. Hadde dette vært i USA, så hadde dette vært en kjempedeal. Poenget er jo det at, vi kan ikke ta hele storyen, men poenget er at liksom da Solstad skulle reorganiseres, refinansieres. Og opplegget var da plutselig slik da at Røkke og Kjell og Aker satt på en posisjon, eller de skulle tilføre en del antall milliarder, og skulle da selge et skib inn. Sånn, ja, og det gjorde at de plutselig fikk da en stor posisjon i selskapet som de ikke hadde før. Og mange mente da at de var blitt forfordelt, at de hadde fått en gavepakke fra staten på flere milliarder kroner, og at man kunne fått med alle aksjonærene på samme vilkår, men man gjorde ikke det, for at Røkke ville da liksom skaffe seg en fordel som andre ikke skulle få. Ganske røff sak da, mellom Sveaas og Røkke. Og så liksom dabbet det litt av, men så er det da kommet opp at det at Aker betalte, kjøpte ganske mange aksjer i markedet, la en haug penger på bordet og kjøpte da aksjer for å få en større posisjon før liksom selve reorganiseringen var ferdig. Og det sier da noen at det var faktisk innsidekjøp. De hadde fått informasjoner om at det var en kjemperabatt da man skulle kjøpe da liksom disse pengelånene ut fra finansinstitusjonene. Og at det var penger på gaten, og at Røkke fikk liksom noe som har vært, grovt, noe som har vært 2 milliarder, fikk for 200 millioner kroner. Og hvis han kjøpte aksjer i markedet vel vitende om at han skulle få kjøpe noe med en kjemperabatt, så er det da informasjonen andre ikke har, og informasjonen er presis, og den kan påvirke markedet. Og så er det da snakket da om at dette var da ren innsidehandel, hvilket er veldig alvorlig. Og da sier selvfølgelig Aker-systemet at det er bare tull. Hele markedet visste om at man ville... Dette visste alle, ja. For det var kjent at det var en rabatt, men det var jo... Om det var kjent om størrelsen på rabatten var så stor som det den var, eller ikke? Ja, det var Pareto, tror jeg, kom da med en melding om at de trodde at denne... De måtte bare betale 200 millioner. Ja, og de traff jo spikeren på hodet, da. Ja, akkurat. Men, ja. Så spørsmålet er da, har denne informasjonen vært kjent for alle? Har den ikke vært? Har den vært spesielt kjent for Røkke-systemet og Kjell Inge Røkke? Nei, det er ikke godt å si.
Men noen sier at det var innsidehandel, at det blir en innsidesak av det i Norge, det tviler jeg på. Men det betyr at krangelen øker jo bare. Man blir ikke enig her nå. Den ene dagen så har det da Røkke blitt forfordelt, og neste dagen så er han da innsidehandler. Det tror jeg ikke skaper god stemning nede i Luzern, der var han vår. Nei. Og jeg vet jo akkurat har vært opptatt av å snakke om at de opp gjennom årene liksom har blitt mye bedre på governance og alt dette der rundt, at for ja. Å liksom få vekk det gamle ryktet om at hvis du rotet deg bort i noe Aker-selskapet med Kjell Inge Røkke, så ble det overkjørt, liksom. Ja, da, det har de jo prøvd å komme seg vekk fra i mange år. Da må du telle fingeren din etterpå. Ja, ja. Og så er det kommet altså en melding nå da om at andre interessenter i utlandet da har de truet liksom Røkke-systemet med søksmål og hva det måtte være, slik at altså, saken er kjempebetent, den er ikke løst i det hele tatt. Og Kristin Svea sier ikke noe for tiden, og Røkke sier ingenting for tiden. Og da får vi se hvordan det går, da. Jeg tipper at det blir flere oppslag i Finansavisen av den saken der. Den er ikke ferdig. Det vil jeg tro. Største aktøren vi har i landet, veldig viktig område. At noen skal få da flere milliarder kroner i staten i gavepakker som andre ikke får, og ikke for sin andre relative andel som aksjonær i dag, det vil ikke folk akseptere. Nei. Og så er det jo, staten må jo passe på, i Doff så fikk man jo, vi hadde jo Fondsfinans med her tidligere, de og Eksfin i form av staten, da ble jo aksjonærer plutselig. Doff da, de kjørte en restrukturering og kunne da selge aksjer som vi har sett Eksfin nå gjøre, men i Solstad snakker de om at nei, da slipper man jo det, fordi at denne pakken som Aker har fått på bordet, den sørger for at kreditorene ikke må konvertere og ta masse tap. Ja. Så det er mange baller i luften å passe på her. Det fantes andre løsninger som var like gode sannsynligvis. Hevde folk, jeg kan ikke det i detalj, men det hevdes at det var andre løsninger med andre aktører. Ja. Den saken er ikke avgjort. Det er en kjempesak. Vi følger med videre, som det heter. Så får vi se om advokaten kommer over fra USA. Jeg nevnte jo Gjensidige tidligere i dag, som ligger ned fortsatt drøye 2%. Kollega Stein Ohaugen har tittet litt på aksjen til Gjensidige, som jo har gjort det bra fra i høst og frem til nå, men som har slitt i dag. Bare se her. Da skal vi ta teknisk analyse av Gjensidige Forsikring, som gikk på en liten smell i hvert fall i dagmorges. Den har hentet seg litt inn igjen. Vi tar det lange bildet først. Som vi ser, aksjen kommer jo da fra 2011, fra rundt 25 kroner. Og så har trenden vært ganske pen hele veien, litt slakere trend her. Så vi har hatt en litt annen utvikling da den siste perioden nå. Og i dag fikk aksjen da en liten smell, i hvert fall fra start, men vi skal se på det litt nærmere. Men det som er interessant da, det er at aksjen har ligget i en pen stigende trend der, en lang periode, så har vi hatt en konsolidering nå. Dette er en periode som vi ikke har sett, eller en slik konsolidering har vi ikke sett tidligere i Gjensidige aksjen. Hele veien her så har det bare vært små korreksjoner, ikke noe av lengre varighet, men det har vi nå. Og vi ser også at den har testet bunnen i den lange stigende trenden to ganger her i løpet av fjoråret, og kanskje får vi se en ny testing nå. Vi skal se på den neste grafen her, som viser det litt nærmere bildet. Her har vi bunnen i trenden, de to testene som vi allerede har hatt. Og så ser vi da fallet i dag, som på det meste var helt ned på 168 kroner. Nå er aksjen på 174 kroner og 90 øre, ned 2,3% cirka, slik at den henter seg pent inn igjen da. Men den har fremdeles da brutt igjennom den tekniske støtten der på 176, og i forkant av det så har han også brutt 78, og begge de to ble brutt i dag. Så ser vi det at den der korreksjonen her, den begynte faktisk i midten av desember, her på rundt 190 kroner. Og så ser vi til RSI-diagrammet, så hadde vi en positiv undertone her, helt frem da til årsskiftet faktisk, eller ja, egentlig midten av desember. Og så har vi da fått en fallende tendens, altså RSI har falt, stigningstakten har vært på vei ned, RSI under 50-nivået, korrigerer kraftig ned også i dag. Slik at her har vi hatt en liten fallende tendens helt siden midten av desember, og det ser vi også at vi hadde i starten her midten av desember, ny topp, ny nedgang, og så fikk vi da det fallet i dag. Hva skjer da nå? Den har allerede testet den tekniske støtten på 171,50, den var jo under, og så har den korrigert tilbake over 200 dagers glidegjennomsnitt også, det er positivt. Faller den igjennom det og etablerer seg under, så kan det være et signal om at den skal videre ned. Da er det 165-nivået som er første testen. Korrigerer nå aksjen opp igjen, og vi får en vending i RSI-diagrammet her, og kanskje et brudd på den fallende trendlinja, og brudd gjennom 50-nivået, så vil det være positive signaler. Da kan vi få en ny opptur i aksjen. Men så lenge denne fallende her tendensen i RSI-diagrammet fortsetter, så er det litt usikkert. Brudd på 176 og brudd på 178 på stigende omsetning, det vil være små kjøpsignaler. Da kan vi få en ny rekyl opp mot 184 og kanskje toppen i trenden.
Og har du ønsker om aksjer vi skal analysere, send en e-post til tvtips@finansavisen.no, så skal Stein Ove se hva han får tatt unna. På tampen av sendingen så tenkte jeg bare å nevne Netflix, som vi jo skal følge med på når børsene kommer i gang her, om ikke alt for lenge. De kom jo med tall i går, hvor de kunne vise til en veldig sterk medlemsutvikling da på tampen av fjoråret. 260 millioner betalende brukere, var ventet 256. Og så varsler de også at det er trolig er flere prisøkninger på gang. De satser på den, får vi si, litt skriptete bryteformen WWE Raw, så, men selv om de da ikke skal gå inn i sport helhetlig. Aksjen ligger i hvert fall opp en drøy 10% i førhandelen, så får vi se hvordan utviklingen går der. Det kan jo gi et pent løft på Wall Street utover dagen. EasyJet gjør det også bra i dag. De kom jo da med en kvartalsoppdatering, de også opp 2,5% cirka. Varsler da at de skal jekke opp kapasiteten i året vi er inne i med 10%, med tyngde da på første halvår. Varsler også at de selger flere seter til bedre marginer eller bedre yield da i sommersesongen 2024 enn det de gjorde på denne tiden i fjor til sommersesongen 2023. Norwegian, som er ute med et positivt resultatvarsel i dag, riktig nok da for fjerde kvartal. De sier ikke noe om utviklingen inn i det nye året, men de gikk da bedre enn ventet på tampen av fjoråret. De ligger opp da 4% i dag. Norse Atlantic ned 3,3% til 12,57. Der er det altså tegningsfrist om halvannen time, for de som har muligheten til å delta i repsjonsemisjonen, der kan også tegne inntil 9,1 millioner aksjer totalt sett da for 11 kroner stykke. Det kan jo gi Bjørn Tore Larsen, Scorpio og Team North 100 millioner ekstra kroner inn i kassen. De fikk jo inn da rundt 600 millioner kroner omtrent, litt avhengig av dollarkursen, i fjor høst da de gjennomførte den første runden av emisjonen. Så er det ASML i Nederland da, opp litt over 7% fortsatt på gode ordretall inn da i ordreboken på disse maskinene de laver som produserer halvledere. Gjensidige sliter med en nedgang da på 2,2%, selv om de har hentet inn mye av det verste. De var ned da drøye 5 tidligere i dag. Swedbank fortsatt svagt opp på sin kvartalstall. Og så tenkte jeg også bare å nevne Edda Wind, som ligger opp 4,4%. Sparebank & Markets har jo tatt opp dekningen der. De ligger nå på en 24,75 kroner. Sparebank & Markets går inn med en kjøpsanbefaling, og kursmål 32 når de nå har tatt selskapet opp til analysedekning. Schibsted har lansert en ny aksjonstjeneste for bilsalg i Sverige som de kaller Wheel Away, basert på finske Autovex. De er medeier i, som startet opp i 2018. En annen aksje jeg tenkte bare å nevne på tampen også, som Sparebank & Markets har tatt opp dekning på, er Volue. Dette er datterselskapet under Arnald Fosse paraplyen. Der er det en kjøpsanbefaling og et kursmål på 28. Aksjen endte på 21,90 i går. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Hegnars leder om lagbygging for Jonas Gahr Støre. Du kan lese om hvorfor Nordea tror USAs sentralbank skal kutte for mye i rentene fremover. Så blir det mer om værsmelden til Gjensidig Forsikring, og så kan du lese om 15 selskaper som er på seminar før en mulig børsnotering her i Oslo. Og så har fagforeningen NITO et budskap til batteriselskapet Freyr. Det er ingen skam å snu. Det var vår sending på den onsdag 24. januar, der børsen altså ser ut til å lande i pluss, og vi akkurat har fått en oljepris på 80 dollar fat i spotmarkedet. Tusen takk for at du så eller hørte på. Mitt navn er Marius Lorentzen, og vi er tilbake igjen med børsmålen 08.55 i morgen. Da får vi med oss gigante Salmon, et oppdrettsselskapet som nå er i gang med produksjonen, men har slitt med fiskedød. Og så blir det økonominyhetene her med Stein Ove da 14.30 i morgen, rett etter rentemøtet da i Norges Bank, der vi også har rentebeslutningen fra Frankfurt, rykende fersk og klar til deg. Og så får jeg jo bare også si at du som alltid får siste nytt på FANO, inkludert da tallene fra Tesla, som kommer etter stengetid på Wall Street i kveld, litt etter klokken 22. Ha en riktig god onsdag alle sammen. Vi ses.